klokken 20. Han drømmer om å bli verdens sterkeste mann. Nå møter du ham i Reflektor. Det er grunn alt for meg, for hvis, at, hvis jeg ikke vinner det, så har jeg ikke nådd målet jeg satte meg for hele treningen fra dag 1 av han startet. På en måte, det er grunn bare med en lang kikk at jeg står og ser på det. Arild Haugen er 22 år gammel. I en alder av 21 ble han kåret til Norges sterkeste mann, den yngste gjennom tidene. Det er den første titlen på en måte du må ta for å gå videre internasjonalt. For meg er Norges sterkeste mann like stort i år som det var for i fjor. Den titlen betyr like mye i år, kommer sikkert til å bety like mye om 5 år som nå egentlig. Arilds største drøm er å bli verdens sterkeste mann. For å nå målet må han først forsvare titelen fra i fjor. Skal vi se. Første jeg begynner alltid med. Det jeg finner frem vekter, for jeg veier. Alt jeg spiser er kontrollfrik, for jeg ikke vil like å ha kontroll på alt jeg spiser. Her er et eksempel på kostholdsplanen som jeg kjører akkurat nå. Det er klokkesletten jeg spiser. 9, 11, 1, 3, 5, 7, 9, 11. Før det går jeg cardio. Trening gjerne 12 timer. Trening typisk 5-6 timer. Første måltidet på en måte har jeg gjerne klokka 5-6 om natta. Da står jeg opp, gjerne tar en shaker, litt havregryn, litt sunt fett, så legger vi videre. Så gjerne opp klokka 8, da er det 10 eggehvite, litt havregryn, litt sunt fett, vitaminer, mineraler, hele pakken. Det er sikkert 40 kapsler med diverse kostskudd. Så spiser jeg annet hver time ut hele dagen, helt til legger vi klokka 11. Jeg slurver jeg rundt aldri med kosten. Det vil si at jeg har en 8-9 måltid hver dag, andre hver time, står midt på nett og spiser. Det er veldig viktig for meg å få meg nok protein, både kjøtt, fisk, egg, proteinpulver. Og nå under oppkjøringen så på en måte skal jeg holde en tung, ny matchvekt på 142-43 kilo. Og for meg er det veldig tungt. Start med frokost. Så 9 egg, 100 gram havregryn, litt banan, skummemelk. Så har jeg 4 måltid med kylling, ris og broccoli. Så har jeg 1 måltid til med den samme blandingen som frokost, egg og havregryn. Så har jeg trening, shake etter trening. Så siste måltid er biff, ris og grønnsaker. Sånn ser det ut når jeg har kontor til. Ganske enkelt kontor. Jeg er ikke den typen som ligger papirarbeid. Her er siste kvitteringen som skal legge inn i regnskapet. 5425 kroner i mat på Storecash. Det er godt gjort, altså. Arild er vokst opp på gården Haugen i Sirdal, innerst i Vest-Agder. Her bodde han sammen med søstera Kristin og foreldrene. Han måtte tidlig delta i gårdsarbeidet sammen med faren Aslak. Men den unge gutten bar på en drøm. 15 år gammel tok han farvel med familien og flyttet fra den lille bygda til Sandnes. Da bare lo folk av meg og ristet på hodet. Men Arild var fast bestemt på å gjøre drøm til virkelighet, og begynte det målrette arbeidet mot å bli Norges sterkeste mann. Så begynte jeg på City Gym. Når jeg kom inn der, så sa jeg skulle bli verdens sterkeste mann. Da ristet de i hvert fall på hodet, da trodde de var syke. Så
Så nå når jeg var 21, så vant jeg Norges sterkeste mann. Da holdt folk kjeft. Jeg visste at dette var noe Arild hadde trent for siden han var 16-17 år gammel. Og han ga på mange måter slipp på mye av ungdomstiden sin for å trene. Og når andre kompiser gikk på fest og var russ og alt dette her, så trente Arild. Og da er det kjekt at han lykkes i det han har lagt ned så enormt mye arbeid i. Så det var en stor dag for Arild og for oss også. Så bremser du sånn at det går fort fremover. Start meg! Har du tog av håndbrekket? Er du klar nå? Det skal gå frem. Det er nå en måned igjen til sesongens første mål. Norgesmesterskapet på Gol. Målet mitt er å bli veldig jevne og jevnt god. Jeg skal ikke ha noen sånne store svagheter. Frem til nå så har jeg vært, så har jeg hunget litt etterpå Farmers Walk. Det har vært en av de litt tyngre øvelsene for meg. Litt grebe, så det står på. Jeg har trent litt for mye med sånn drareime på gym, og når jeg begynte å trene så brukte jeg litt for mye reime. Det har jeg mer kuttet ut. Da tar det litt tid å jobbe seg opp. Når du har kommet opp på 300 kilo og vekter der opp igjen og med reime, og bom, en dag skal du begynne på de vektene uten reime, uten å trene deg opp. Så da tar det litt lengre tid. Mye på latsen er det viktig da. Litt. Arilds største bekymring før NM er å holde seg skadefri. Nei, nå smør han på vernekrem for hester, som er jækla sterke. Det står warning, må ikke brukes på mennesker. Men noen skal få allergisk reaksjon. Det er ekstremt. Selv så er det bare sitt kroppen henger sammen alltid på. Så jeg har hatt masse muskelavrivninger, kollapser, betennelser, jumpers ni. Det slider veldig på hofte, på rygg, på knær. Det er ekstrem belastning, altså jeg sier hvis du går med vekter på 380 kilo, det du tar et steg og selv veier 150 kilo, så har du plutselig nesten 550 kilo på ett bein. Ja, men godt da. Nå er det teit da. Så i år så holder det ikke bare å komme og være veldig sterk igjen. Du skal være teknisk god, du skal være rask, du skal være utholden. Kroppen skal fungere 100% den dagen. Gjør han ikke det, så er det ferdig. Jeg har sledet av og til i konkurranse med å holde hovedet kaldt. At jeg begynner å stresse for mye, galler meg selv også, så jeg gjør et små dumme feil. Men det har jeg i år, så jeg har trent mye mer spesifikt på øvelsene, og er mye mer trygge på alle øvelsene, så det tror jeg skal gå mye bedre. For å få råd til satsingen, jobber Arild som avløser. Det er koselig. Det er litt kult å vite hvor maten med spise kommer fra, hvor melk og drikke kommer fra. Oppveksten vil jo alltid prege deg resten av livet. Det har vært jobbing egentlig hver dag. Du har lært deg å presse deg fysisk, psykisk, og klare deg selv og være tøffe. Og jeg tror det er sunt å vokse på gård også. Han tar denne gang. Så den andre. Den er ferdig. Den får en liten sånn drypp av noe desinfeksjongreier som gjør at det fluer og mygg og sopp holder seg vekk. Første øvelsen synes jeg ofte er gjerne den viktigste. For det er den som setter standarden. Det er der du har det største presset på deg. Den første øvelsen er også den som avgjør på en måte litt syken, altså om du er overlegen, hvor du står i forhold til de andre. Det blir en spennende øvelse, i hvert fall i år, som det er arm over arm, så er det en sånn liten jokerøvelse, det er alt kanskje. Og se han jobber, mine damer og herrer! Dette er en strongman! Dette er et monster! Det er sånn det skal være! Om grep beholder, så tror jeg vi får han topp tre. Se på dette her! Ja, virkelig, han har jo en fantastisk utholdenhet, Arild. Nå må du holde det, Arild! For du har faktisk noen meter igjen, og du er på det kritiske punktet. Ja,
heier han fram. Han meget populær mann på bord. Dette her veldig bra. Han har en mye bedre start i år enn det han hadde i fjor. Og det går fort enda. Dette kommer til å bli en meget bra tid på regjerende mester. Min største utfordrende må være Rikard Skog, som nummer 1. Han kan nok ta meg på et par enkelte øvelser. Han har muligens et litt større maskineri. Han er 155 kilo og 2 meter høy. Men jeg tror at grunnstyrken min er bedre enn hans. Så han blir tøff å slå. Tempo, ja, det er voldsomt fart på bilen. Ja, det er det. Dette her, det er ekspress-service. Og han er straks i mål, og dette må da bli en meget god tid. Han er inne. Der! Det må være blant de beste i hvert fall. 41,3! Det var stevne, så alle øvelsene er ok. Dette var gjerne øvelsen jeg gruer meg mest til. Åh, dette blir spennende. Der er det gang, og Rikard er først ute. Og det er Skog som tar ledelsen. Det er Skog som tar ledelsen, og han drar herfra. Men Haugen går rolig, men Skog er så sterk, så sterk, så sterk. Og Skog kommer til å vinne dette, tror jeg. Ja, han gjør det. Han vinner med noen meter på. Men vi har nok nummer 1 og 2 i øvelsen. Ja. Og godt, mamma. Men det er viktig å sette seg, ta en øvelse om gangen. Og skulle gå gale på den første øvelsen, så nullstiller jeg meg og går videre til neste øvelse. Det blir spennende med steinbæring. Aha. Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Han, ja, jeg vet jo det er som skulle vært papir. Det er sykt å se denne mannen! Selveste signaturøvelsen for Strongman. Har du sett på maken? Ingen har noen gang løftet alle disse fem steinene. Ikke engang Marius Nydanovski. Hva er det han driver med nå? Arm kramp opp nå. Vi greier dette her. Så er det en stor dag i norsk strongman-historie. Se! Ja! Verdens beste strongman har prøvd. Magnus Samuelsen, Marius Nydanovski, Terry Hollands og så videre. Steinen veier sannsynligvis litt mer enn 180 kilo. Og det var veldig kjekt, og nå leder jeg i hvert fall med 4 poeng på Rikard. Se på dette beistet! Nei, nå er jeg sikker vi får ny mann i rensen etter det der. Og nå er det siste steinen. 180 kilo, skal vi se at den steinen går opp. Ja, nå er han opp i fanget. Er det mulig? Er det mulig? Kom igjen! Er det mulig? Nei! Og nå skal slaget avgjøres, Sven. Her er vi i gang. Og hvis side om side. Ikke Arild Haugen får kramper nå, hvis han kjører løpet, så er han Norges sterkeste mann igjen. Det gjør det også. Og du ser han flipper. Det går, nei! Det går! Det er helt likt, men nå er det ro og fred! Får vi se. Og se på Rikard, han stresser. Rikard er først ute. Ja, men så... Og dette, hva skjer? Rikard, han er sliten. Se på Arild Haugen! Se på Arild Haugen!